Da fortsetter vi på side 26 i kompendiet og skal se på setning 3. Men før det så har jeg et par saker da. Da ser du at nå er vi kommet her nå. Vi holder på nå med setning 1, 2, 3 og 4 og Venn-diagram og bevis og sannsynlighetsmodell. Så nå er vi av 7 da skal jeg til å si i forhold til i fjor. Og så skal vi gå på setning da, flere setninger etterpå og så noen eksempel. Det er litt forskjellige sidetall i fjor som videoene er basert på enn i år, men innholdet er nøyaktig det samme. Slik at dere ser hva dere er til hver tid, så husk på det når dere ser videoene, at sidetallet er litt forskjellig, men figurerne og alt innhold som sånn er det samme. Det var det ene, ja. Og jeg kommer til å holde på i 3 timer i dag, slik at siden vi ikke har øving før på neste uke, så blir det bare 3 forelesninger i dag. Så hvis vi ser på matta, og her er altså mattekompendiet, og der ser dere at vi hadde altså mengdelære. Og det vi blant annet lærte i mengdelære, er delmengde, som er det symbolet der nå. Det definerte vi i matte i fjor. Og hvis vi nå går hit nå, så ser vi at det skal kanskje være en symbol der med en likhet under. Så da ser vi her. Tar vi setting nummer 3. Anta at B er en delmengde av A, men jeg skriver delmengden med en strek under, for da er det på en måte en del av, eller kan også i ekstremtilfelle være like stort. Sånn som det var i, så det kan vi gjerne skrive på ekstra der nå, at anta at det der, da gjelder at P av A minus B, eller P av A, minus P av B. Da er dette læresetningen. Beviset er veldig teknisk, og ser sånn ut. Det skal vi hoppe over. Det er differansen mellom to begivenheter. Og dette er altså en delmengde. Altså, det symbolet der er delmengde. Så anta at B er en delmengde av A, og det skriver vi på følgende måte i et Venn-diagram, sånn som ta. Anta at B er en delmengde av A, da gjelder dette. Legg merke til en ting. Jeg sa jo i forrige time at vi har ikke pluss av mengder, da har vi union eller snitt. Men vi har faktisk, og det er litt sånn asymmetri da. Vi har faktisk minus, altså en differens mellom mengder har vi også, på samme måte som vi har differens mellom tall. Men vi har ikke pluss for mengder. Det er altså da union eller snitt, som er operasjonene da, og eller. Men vi har differensen, og da har vi minustengde. Så det er litt sånn asymmetri da, i den forstand at minusen også lever som operasjon, også i fyllelse med mengder. Men plussen gjør det ikke. Plussen lever ikke som operasjon mellom mengder. Så det er en litt sånn asymmetri her da, unntatt fra regelen kan du si, som gjør huskereglene litt vanskeligere, men vi kan prøve å huske på det. Så den generelle, eller mange av den er der, generelle addisjonssetninga, la oss se på den, og den kaller vi setning 4. Setning 4. Den sier at P av A, P av A eller B er lik P av A pluss P av B minus P av A og B. Ferdig. Og så satt vi bare en sånn firkant der, det betyr at der er det slutt. Og så begynner beviset etterpå. Ok, la oss se på dette her, folkens. Hva betyr det tegnet der? Eller. Så det vi kan gjøre, vi kan skrive eller. Hva betyr det tegnet der? Og.
Sånn. Og eller. Jeg har lyst til å skrive en kommentar på den setninga der. Dette gir sammenhengen mellom og eller. Det betyr at hvis vi vet og-sannsynligheten, så kan vi finne eller-sannsynligheten ved å bruke den setninga her. Altså har vi den ene, så regner vi ut den andre via den setninga her. Så det vil jeg skrive her nå, det kan dere gjerne, det kommer kanskje som en kommentar senere i kompendiet, men det gir vi blaffen i. Vi skriver det også her nå. Så skriv det gjerne øverst da på side 27. Alle slå opp nå på 27 og følg med der. Og så skriver vi inn dette her nå, sammen. Side 27. Først da så skriver vi den generelle her nå, det trenger dere ikke skrive. For det står der, generelle. Addsetning. Og hvorfor kaller vi det addisjonssetning? Jo, fordi vi legger sammen sannsynligheter. Vi skal se litt på, jeg skal kommentere litt etterpå. Og så ser vi her. Denne setningen gir sammenheng mellom, og det kan dere skrive et sted, mellom og eller. Så den setningen her, gir sammenhengen mellom og eller. Har vi det ene, så har vi det andre ved å bruke den setningen her. Så har vi og så, sannsynligheten, så regner vi ut eller sannsynligheten ved hjelp av denne. Ok. La meg se en liten ting her. La meg se på den, ta med en generell addisjonssetning. La oss se på den spesielle. Hva det var for noe? Ja, den ser sånn ut. Hva er forskjellen på disse her? Det er en spesielle, og det er en generelle. Hvis vi ser på venstre sida, for en ligning har alltid en venstre sida og en høyre sida. Er venstre sida lik, ja eller nei? Ja. Du ser at det er eller på begge sida. Og så kalles begge addisjonssetninger, fordi at det er plussing av sannsynligheter. Mens denne har et ekstra ledd, ser dere det? Skal vi se, da må jeg viske litt for å få litt plass. Håper det er greit. Den her har et ekstra ledd. Her nå. La oss se hva som er forskjellen her nå. Har denne setningen her den spesielle? Har den noen antakelser? Ja eller nei? Gjelder denne setning nummer to, den spesielle, under noen spesielle antakelser? Ja, langt bak. Ja. Riktig. Det han sier er at den første setningen så gjelder bare hvis A og B er disjunkte. Det betyr matematisk, så betyr det dette her at ågen mellom A og B er tomme mengde. Så dette her er en antakelse. Så hvis dere vil, så slå tilbake igjen på den siden der, så skriver dere der antakelse. Her nå. Slå tilbake igjen på den siden der, alle sammen. Det er på side... Skal vi se hva det var? Det er på side 15. Så alle sammen slå opp på side 15, og så skriver vi det her på side 15, at det er en antakelse at A og B er disjunkt. Det er den spesielle, spesialsetningen. Det betyr at den her gjelder hvis og bare hvis dette er oppfylt, som matematisk betyr dette. Da gjelder denne. Så hvis alle sammen slår opp der på side 15, tror jeg det var, 20, skal vi se, på side 25, jeg beklager, 25, og så skriver dere det her at dette er antakelsen. At hvis det der er oppfylt, så implikasjonsspill, da gjelder dette. Og det gjelder setningen der, hvis og bare hvis de ikke overlapper. Men da kommer det her nå. Har denne setningen her, setning 4, noen antakelser? Ja eller nei? Så la oss se på setning 4 her, den store broren om du vil. Her står det denne setningen. Har denne setningen noen antakelse? Ja eller nei? Nei. Nei, det er rett. Den har ikke noen antakelse. Det er helt rett. For hvis vi går nå tilbake igjen til den der, store broren, så står det
For begivenheten A og B gjelder uansett hva slags begivenheten A og B er. Det er ikke noen begrensning på A og B. Så denne gjelder alltid. Skriv det her nå. Det står ikke, så det er faktisk bra å skrive. Så alle sammen, ta opp ark og blyant og skriv det her direkte inn. Gjelder alltid. Denne gjelder alltid. Ikke noen forutsetninger. Den gjelder, du kan alltid bruke den. Ja. Det var da det jeg mente, og så er det ikke til at det var noe fjerde spesial til det som overhoppet, hvis jeg heller det som et overhoppet. Ja. Og så nappet noe Det er helt rett at det er grunnen til at vi har det ekstra leddet, er at vi har en overlapp, vi skal komme tilbake til det nå, det er helt rett, det kommer til det ganske snart. Men før det, hovedpoenget her er, det er ikke noen forutsetninger her. Det står ikke noe visst at dersom så gjelder. Det står bare tut og kjør, rett på sak, den gjelder alltid. Så den generelle, den gjelder alltid, den er generell, men den spesielle gjelder bare under spesialtilfeller, nemlig når A og B er disjunkte. Så egentlig så trenger vi ikke spesialsetninger, for det er at den her er innebygd her nå. For hvis A og B er disjunkt, hva som skjer med leddet her da? Det er null, ja. Det stemmer. Så, er noen som kan forklare hvorfor vi har det ekstra leddet her, når vi ser på denne figuren? Er noen som kan forklare hvorfor vi har det ekstra leddet her? Ekstra, ofte. Ekstra ledd. Hvorfor har vi det ekstra leddet her nå? Ja, det er en kvite del. Det er rett at det er en kvite del der det overløper. Men so what? Hvorfor må vi da trekke fra en sånn en? Det er helt rett, det er en kvite del. Men hvorfor må vi trekke fra en sånn en på grunn av den kvite? Hvorfor? Ja, for hvis ikke får vi en dobbelttelling. Se på det her. Her er de separert, altså de overlapper ikke. Men når de kommer hit så er det dobbelt opp akkurat der. Og for at vi ikke skal få en dobbelttelling, og vi skal finne det arealet som er eller, ikke sant? Som er enten bare i A, eller bare i B, eller i begge. Det eller betyr at det er bare i den ene, eller bare i den andre, eller i begge. Men begge, der har vi dobbelttelling fordi vi har overlapp. Derfor så må vi trekke fra, det har jeg vel gjort da, sagt her, en gang i overlapp. Altså en av dem må bort. Slik at vi står igjen, skal prøve å se om vi greier det pedagogisk da, med et ark. Da sier jeg at dette her er greia da. Og for at dette ikke skal bli overlapp, så må vi ta vekk den ene bare. Sånn. Slik at nå ser dere at vi har ikke dobbelttelling. Ser dere det? At fordi at jeg tok vekk den ene, bare den ene jeg tok vekk, da slipper vi dobbelttellinga. Så det er bare en jeg tok vekk, jeg tok ikke vekk denne. Det var bare denne som jeg tok vekk. Så jeg tok vekk en av den dobbelttellingen. Og da ble den setningen her riktig. Så vi kan forklare det utifra et Venn-diagram. Hvorfor det ekstra leddet her må trekke fra et sånt ekstra ledd med og. Mens rent matematisk så gjøres det sånn her, og det trenger vi ikke gjøre så stort nummer ut av. Så vi kan enten gjøre det matematisk sånn, og det er dem som liker slike ting jeg tror det, eller jeg. I en av dem. Men vi kan også gjøre det via et Venn-diagram, som er mer sånn visuelt og intuitivt. Så en liten ting til. Jeg sa jo det at å ta en sannsynlighet av en mengde, altså vi har her, hvis du har mengde, mengde, og så er det, la oss kalle det mengde 1 da, eller bare mengde, og så er det union mengde. Sånn som dette. Men hvis de nå tar sannsynligheten av denne p av mengde, sånn som dette, eller mengde, sånn som dette, så er det her lik p av mengde, la oss kalle det her mengde 1 da, vi må bare gjøre det, og mengde 2. 1 og 2. Så dette her, det er mengda, men vi kan ta p, da blir dette her tall. Så dette er tall,
mens det her mengde. Grunnen til at jeg sier dette at ja, men det står noe pluss her. Ja, men lærte ikke du nettopp at vi ikke kan plusse sammen mengda? Ja, det rett. Men vi plusser ikke sammen mengda vi har det der, men en p av en mengde et tall. Og vanlige tall kan vi legge sammen. Så det gir mening å snakke om p av en mengde pluss, for det her et tall, pluss p av en annen mengde, for det også et tall. Og plusse sammen to tall, det vet vi er lov. Men det å ta en mengde, bare en ren mengde, og så en eller her med en annen mengde, da blir det noe annet. For da må vi bruke union her nå. Vi unioner mengder. Men hvis vi tar operasjonen P, sannsynlighetsoperasjonen om du vil, da blir den mengden et tall. Og så er da mengden blir et tall, da kan vi plusse. Det jeg sier nå er litt fundamentalt og litt abstrakt, men jeg tror det er viktig å ha den fundamentale, litt abstrakte forståelsen før vi kommer til konkrete eksempel ganske snart. Greit. Da har vi den. La oss bare se en ting her til slutt, før vi avslutter dette. Dersom A og B er lik den tomme mengde. Hva blir da setningen her nå? Hva blir da en setning her? Hvis A og B er en tomme mengde, hva får vi da? Hva blir den her P av A og B? Hva er P av tomme mengde? Det er null, ja. Så hvis vi da har forutsetningene som den spesialsetningen hadde, for spesialsetningen, spesielle addisjonssetninger, så at hvis de er disjunkt, altså hvis de er det her, så er P av A og B, altså P av det der, er samme som P av Ø, og det var litt, hva er P av tomme mengde, sa vi ifølge aksiomen, eller læresetting lenger foran, det er null. Så da ser vi at det ligger jo innebygd her, at spesialsetningen ligger her, og da bare tar jeg bort den, for når vi ikke har noe overlapp, så overlappsannsynligheten ligger null. Så det her, har jeg ville sagt, er overlappsannsynlighet. Og det kan dere gjerne skrive på side, den der, vi skal ha plass der på side 27, så skriver dere her overlappsannsynlighet. Alle skriver det der, overlapp, sannsynlighet. Greit, da tar vi oss en minipause fra nå. Da slår vi opp på side 28 i kompendiet. Vi slår opp på side 28, ja, i kompendiet. Komplementærsetninger. La A være en vilkårlig begivenhet, da gjelder alltid. Og når jeg ikke skriver noe på tavla, da gjelder det alltid. Slik at jeg har ikke tenkt å skrive noe, at hvis at det er sånn, da blir det sånn som dette. Hva betyr dette her? La oss se på det. Hva betyr den annen med strek over? Ikke, ja. Så hvis vi ser på det her, så ser vi dette her. At er dere enige i at sannsynligheten, skal vi faktisk ta et lite bevis som er litt annerledes? Bevis. Skal vi ta et litt annerledes bevis? Er du enig i at omega, er du enig i at det hvite der, det er A, eller A not, kjøper du den? Altså enten så er du i A, eller så er du utenfor A. Det er som et puslespill som består av to pussel. Altså det, la oss si at dette er puslespillet, og så tar du bare et lite sted av den der. La oss si at jeg river ut den der. Jeg greier ikke å rive ut i midten, altså. Bare river ut den der.
Og så bare legger det inntil. Så enten så er det A her, det hvite, eller så er det blå A nå, det som utenfor. Og er dere enige i det at hele utfallsrommet består av A eller A nå? Kjøper dere den? Så det stemmer med diagrammet. Jeg har bare splittet det opp i to, og det er lov til. Altså summen av to pussel, skal jeg gjøre et annet. Jeg kan rive den i to og se at det her er det ene, og det her er det andre. Hva er summen av det? Jo, summen av det er hele verdensrommet. Det er lov til. Og dette her er mengde. Og så er det noe som husker venstre siden og høyre siden formelen. Ja, så hvis vi tar P av høyre siden, kommer vi da ta på venstre? Da må vi også ta P av den. Ja, men kanskje vi skal gjøre det, da. Kanskje vi skal gjøre det. Så hvis vi tar P av hele den der, right? Da må vi ta P her nå, her. Da må vi ta P av hele den karen der. Enig? Og da er ikke dette mengde lenger. Hva er det da? Da er det tall, ja. Yes! Helt rett. Kanonbra! Så det å ta P på begge sider, så går vi fra mengde til plutselig så blir det tall. Og da har jeg spørsmålet her. Hva er sannsynligheten for hele utfallsrommet? Skal vi ta og bla litt tilbake og se, og da har vi lov å bruke de tidligere setningene som vi kom frem til. Skal vi se, eller vi kan bruke de her. Se her, dette er jo aksiomene. Hva er P av omega? Det er jo 1, for dette har vi lært om at 1 delt på 36 pluss 1 delt på 36 pluss 1 delt på 36 var 36 deler som er 1. Så hvis du summerer over hele utfallsrommet, så blir det selvfølgelig 1. Sånn er karen her. Den er like 1. Ja, men hva var dette? Er det og eller eller? Eller. Ja, og da spør jeg spørsmålet, overlapper dem? A og A nått overlapper dem. De overlapper. A og A nått overlapper. Oi, sånn. Lapper. Ikke. Ja, men hvis de ikke overlapper, hva kan vi gjøre da ifølge den setningen her, addisjonssetningen? Eller spesielle addisjonssetningen. Da kan vi se at dette her, det er jo lik P av den ene, pluss P av den andre. Enig? Kjøp dere den. Du er den så flink i å spare på tavla. Og så ser vi, hva er venstre siden av den ligningen her? 1. Hva er høyre siden av den ligningen her? P av hva? Pluss P av B. Eller P av A nått, da, mener jeg. Det er noe. Og vi skulle da komme frem til hvilken setning? Ja, hvordan gjør vi det, da? Flytter vi bare den dit, og så er vi ferdig. Men det er alltid sånn at A og A nått, eller ikke en, kjøper dere det. For enten så er du innenfor A, eller så er du ikke. Bare se på figuren. Tenk ikke gjøre det så komplisert som dette her, om Boringa har gjort det på en annen måte, ser du. Eller det er egentlig samme måten. Det er egentlig akkurat samme måten. Altså, det er 100% sannsynlighet at enten så er du innenfor A, eller så er du utenfor A. Sånn som du ser der nå. Og dette kalles... komplementære setninger. A og A nått. Og summen av dem er 1. Og så kan du snu det at du får den på ene siden, eller den på andre siden. Det er et fett. Så om du skriver det på den formen, eller om du skriver det på den formen,
Who cares? Vi kunne like så godt gjort det sånn, hvis dere synes det her bedre, så gjør det sånn da. Flytt den her bare over dit. Right? Og hvis dere synes det, just do it. Og hvis dere synes at det bedre. P av A not plus A er like 1. Dette minst like bra. Og her ser vi kanskje enklere, altså A not plus A, det 100% sikkert at du innenfor der. That's it. Komplementærsetninga. Så neste går vi på setning nummer 6 på side 29. Alle slår opp på side 29. Og nå har jeg rotet det så mye plass at vi tar en mini-mini-pause fra nå. Så slå opp alle sammen på side 29. Nå skal vi gjøre noe kjempekult igjen. Da spør jeg først her nå. Total sannsynlighet kalles den setningen her. Får begivenhet A og B gjelder? Gjelder den her under noen forutsetninger, eller gjelder den alltid? Når gjelder den setningen her? Under visse forutsetninger, eller alltid? Ja, nemlig. Det står ikke noe om antagelser, da betyr det gjelder alltid. Så det kan du gjerne starte med å skrive. Kan du gjerne gjøre her, total sannsynlighet. Total sannsynlighet. Og så skriver vi her, gjelder, skriver vi under her kanskje, gjelder alltid. For det dere kommer til å tenke på når vi skal begynne å regne på dette her, ja, gjelder setningen her under visse forutsetninger, gjelder nå, eller gjelder en, eller kan vi ikke bruke nå, for vi har en spesiell situasjon der vi kanskje har forutsetningene oppfylt eller ikke. Så det viktig å vite når den gjelder alltid, eller når den har noen forutsetninger. Da bare skriver vi opp setningen, P av A. Og denne er litt komplisert, men jeg skal vise dere hvordan den fungerer. A og B not pluss P av A og B. Dette er setningen, og kalles total sannsynlighet. Skal vi gjøre et bevis? Skal vi gjøre sånn som i sted? Vi skal da forklare det, den setningen her, ut fra følgende Venn-diagram. Vi skal bare gjøre det ut fra denne figuren her. Bevis. Og da spør jeg følgende ting. Dere enige i at A er lik det røde området, eller det blå? Kjøper dere den? Dere enige i at vi kan splitte opp den A-en der? Vi skal prøve å tegne det opp. Dere enige at vi kan splitte opp den A-en der? Skal vi prøve å tegne det i røtta? Den A-en... Uffa meg. Den A-en der... Den A-en der nå, det ble fort klønte da. Den A-en der kan vi splitte opp i det røde, som en sånn halvmåne. Skal vi prøve å illustrere det? At A er lik... Der... Pluss... Ja, eller sånn ble det da, selvfølgelig. Sånn som dette. Kjøp dere den. At de har bare tatt den der, og tatt den ut sånn. Er dere enige i det? Så dette her, hva er det her for noe? Det her, det mengde. Og siden det mengde, derfor var det feil av meg å skrive pluss her. Vi kan ikke plusse sammen mengda. Vi tar union av mengda. Ok. Så skal vi prøve å gjøre en ting. Skal vi prøve å skrive det her matematisk? Er du enig i at det her, skal vi ta dette her nå først. Er du enig i at dette røde her er A og B not? Så det området der er det røde her eller det blå. Så det røde her nå, dette der nå, som vi ser oppe der, det er samme som A og B not. Kjøper dere den? For det er at vi må ta A-en og B not. Altså vi skal da trekke fra altså den her nå, A. Jeg må bare se om jeg har gjort det rett her. Ja. Så dette her er den matematiske beskrivelsen av den halvmånen her. A og B not. Og så tar vi bare den lille halvmånen her, som du vet passer inn akkurat her nå. Matematisk sett, så er den her lik A og B. Kjøper vi den? For at A og B
Det är det området där de överlappar. Köper du det? Så, detta här är överlappande. Och överlappen, det är akkurat det blå området här. Det är akkurat den lilla fnutten där. Okej. Okay. Vad gör vi nu? Hvis de tar P på høyre sida, kan man da gjøre på venstre. Samme. Hva er dette her for noe? Dette er mengde. Hvordan skal jeg konvertere dette over til tall? Ta en P, ja. Vi tar en P, og vi trenger litt mer plass. Så jeg tar en P av den karen der. Ja, men da må jeg ta P av hele denne karen der. Ups. Hva er det her for noe? Det gjelder. Og da spør jeg dere. Overlapper disse her? Eller overlapper de ikke? Overlapping eller ikke? Er det bare en som ser det? Hva du si? De overlapper, sier han. Ok. Hvor er den overlapper han da? Hvis de tar den der og så flytter inn hit. Akkurat inn hit nå. Så den halvmånen her, vil den overlappe med den der? Nei, den vil ikke overlappe. For det at den halvmånen her, når vi tar den halvmånen, så vil da den der lille fnutten der, den vil passe akkurat inn her, så den vil overlappe akkurat ikke, akkurat som et puslespill. Så vi skriver det her, at det her er nesten som et puslespill. De overlapper akkurat ikke. Ingen overlapp. Ingen overlapp. Men det å ta P av L-sannsynlighet der du ikke har overlapp, hva er det? Hvis vi skal ta P av bam, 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 hele det dyret der nå, eller den der, og disse to karene der, de overlapper ikke. Den der, og den der, de overlapper ikke, og det eller mellom. Ja, men da vet vi jo det, P av A, det er venstre siden her. Det er den ene av dem. Og så blir det da pluss her, for vi bruker addisjonssetninga, for det vet jo at de overlapper ikke, og da er det bare å legge dem sammen, pluss den andre. Ferdig. Og det her er tall. Og det her blir da tall. Når vi har tatt ben, så blir det tall. Dette var det jeg bare sa. Skal jeg prøve å herje marka mine her da. Om jeg tar det arket her. Der. Her ser dere. Når jeg har denne pluss denne, denne passer perfekt inn her. Så det jeg lovte, jeg lovte å ta det hele arket, og så lovte jeg å splitte det opp i to. Det er det jeg har gjort her. Jeg har splittet, det er den der, pluss den. Right? Det er altså den her, pluss den lille. Og hvis jeg tar P av den her, de overlapper akkurat ikke, for dette er perfekt ikke overlapp. Og når du tar eller mellom to ting som ikke overlapper, da blir det bare pluss. Da er jeg ferdig. Da slår vi opp på side 30 blank. Vi skal nå gå gjennom den siste setningen her. Det er vel den sjuende og siste, tror jeg. Setninga. Og deretter så skal vi gjøre noen eksempler fra virkelig verden, så dere ser at dette har noe med virkeligheten å gjøre, for dette er tung teori. Det er enig om man har veldig, veldig mye Venn-diagram her da. Og så skal vi gå tilbake til virkelig verden i neste time. Neste time er siste time. Da tar vi et kvarters pause. Pause fra nå.